Sånn, da er vi klar med andre time med lyd og greier. Det vi ikke har sagt noe om, det er hva vi skal gjøre når vi kjører oss fast. Vi fikk jo... Vi fikk jo en fin feilmelding når vi skrev print uten parenteser. Print, hello. Men av og til så er det ikke det at vi får en feil, men at ikke vi skjønner hvordan vi skal gjøre ting. Hvordan fungerer egentlig printfunksjonen? Og da har vi et par valg. Vi kan skrive help og navnet på funksjonen. Og så kommer det inn. Da kommer hjelpen der. Så hvis det er en innebygd funksjon som er tilgjengelig, så kan du bare bruke help-funksjonen, og du får det opp der, og den er selvfølgelig meget kortfattet, men den gir deg som regel nok til å skjønne hva du skal gjøre. Vi skal leke litt mer med print nå forresten. Hvis du har lyst til å ha tilgang til mer dokumentasjon, så kan man jo gjøre som læreboka sier. Du kan søke på internett, det sier han en del ganger. Hvis du lurer på noe, søk på internett. Og det kan man jo selvfølgelig gjøre. Man kan søke Python print. Og så kommer det som første svar, den oppgaven, den læreboka vi holder på med. Og så kommer det dokumentasjonen fra 2.7. Og så kommer det noe fra Stack Overflow, som er et fantastisk bra nettsted for spørsmål og svar. Seriøst. Hvis dere holder på med programmering og sånne ting. Stack Overflow. Fantastisk. Men jeg er litt sånn... Kanskje det kan være greit å huske en URL i hodet. docs.python.org. Klarer vi det? Ja, det gjør vi. docs.python.org. Ta-ta! Rett til dokumentasjonen for treeren. Hvis du trenger dokumentasjonen for toeren, så velger du den her oppe. 2.7. Men nå skal jeg hoppe tilbake til 3.4, som er den vi holder på med. Og da kan du ta et quick search etter print i venstre menyen. Eller så kan du bla deg gjennom library reference til du finner det. Og her dukket det opp forskjellig print, men treff nummer to. Det er jo ganske bra. Treff nummer to. Riktig nok så får du i det tilfellet her akkurat den samme funksjonen i dokumentasjonen som du fikk ved å skrive help. Hva hvis du av en eller annen grunn ikke er koblet til det store vide internett? Da har vi noe som heter PythonDoc, eller PyDoc, som ble installert samtidig med Python. Så her har vi en Python 3.4 Docs Server. Den kan du starte. Så sier det tikk, tikk, tikk. Så ta-ta! Der er dokumentasjonen som følger med Python, så du trenger ikke være tilkoblet nett heller. Du kan sitte på hytta hvor 4G ikke er tilgjengelig, og hvor du har brukt opp båndbredden din på, eller whatever, og så kan du si print get. Og der får du ut akkurat for print. Hvis du vil ha ut mer, så tar du den der søkeboksen, og får du ut alle slags treff som har med print å gjøre. Så ja, husk at det er en help-funksjon. Lær dere docs.python.org. Å bruke dokumentasjonsserveren som følger med er bare aktuelt hvis du faktisk er uten nett. Men den er nå der. Vekk, vekk, vekk. Og den kan du da selvfølgelig avslutte. Vekk med den. Ja. Noen ganger så har du lyst til, vi skal ta litt mer om skriving, noen ganger så har du lyst til å skrive mer på samme linje. Det er litt sånn hendig, du skriver en beskjed, og så kanskje en sånn progresjonsrapport, stjerne bortover, så du skjønner at skriptet virker, en og en stjerne. La oss prøve det. Da skal jeg faktisk ta den her. Operasjon pågår. Og så siden vi ikke har lært om forløkker og sånne ting, så skriver vi bare stjerne ned. Men tenk dere at imellom de stjernene så er det et eller annet som skjer, ikke sant?
dere vet hvordan det er. Før man fikk de her spinnende hjula på nettsider når det foregår en sånn Ajax-request, så hadde man tidligere ting som gikk bortover, som gikk fra 0 til 100%, eller dere skjønner. Hvis vi skal lage en sånn da, så får vi kjøre den koden der. Da må jeg gå ut av den her. Quit. Så da må vi kjøre skriptet vårt som heter test.py. Ja, vet du hva? Jeg orker ikke bruke tid på det akkurat nå. Det som skjedde der, det er at Notepad som standard har Windows CP 1252 eller ISO 88591 eller Latin 1 som standard i stedet for UTF-8. Ikke bry dere så mye om det. Jeg skal vise dere hvordan man fikser det. Men akkurat nå så skal jeg gjøre det så enkelt at jeg tar bort de sær norske tegnene. For jeg orker ikke bruke tid på det akkurat nå. Operasjon Pagar. Og så kommer stjernen under. Det er ikke helt det vi vil. Det skal jo gå bortover. Ikke sant? Så læreboka. Når vi ser om vi har det her. Nei, kanskje vi må gå til neste. Har vi noen... Nei, den har ikke kommet helt enda, men den kommer etterpå. Læreboka løser det. Vi tåler at det ikke matcher helt. Når vi snakker med den gamle printfunksjonen, så var det at komma uten noe etter. Med den nye printfunksjonen, så er det end, som forteller deg hvordan skal linja slutte. Og det vanlige er at den slutter med en linjeskift. Hvis dere ser opp på... Her skal vi ta opp dokumentasjonen igjen da. Siden vi hadde den så fint opp i sted. Python. Beklager at jeg lukket den siden. Ja da. Så står det her at end, den har som standard linjeskift. Kommer tilbake til hvorfor den besvergelsen der er et linjeskift. Så hvis du ikke skal ha noe linjeskift, hva sier du da? Da sier du at end er ingenting, altså den tomme streng. Så på hver en, og så må ha det på den første også selvfølgelig. Kanskje et semikolon der for de som har lyst til å ha det. Så da vil det være sånn at alle de tre første der, de skifter ikke linje. De går på samme. La oss prøve å kjøre det her på nytt. Åh, fantastisk. Fikk vi alle sammen på en linje. Det gikk jo veldig fort det her da, så vi så jo ikke noe sånn progresjon, for alt sånn brrp. Men det er greia. Så end, den bruker vi med den nye funksjonen. Men den gamle, hvor det ikke var en funksjon, altså i Python 2, så var det bare magisk at du hadde et komma på slutten av linja, og da, og det er jo ikke så veldig brukervennlig, bare det at du hiver på et komma, så skjer det ingenting. Det blir litt sånn mystisk. Så skal vi vise en ting til, og så skal vi følge læreboka igjen. Hvis jeg skal skrive ut, vekk. Snart. Ferdig. Hvis vi kjører den der, så får vi snart ferdig, men legg merke til at det kommer et mellomrom etter kolon. Men det er ikke noe mellomrom etter kolon der. Hvor kommer det mellomrommet fra? Bare for å illustrere det enda tydeligere, hvis jeg bytter ut komma med et pluss. Pluss. Da er mellomrommet borte. Så hvor kommer det fra? Jo, da kan vi slå opp i dokumentasjonen igjen, hvis vi har lyst. Aha, der er det noe som heter SEP, som er satt til å være et mellomrom som standard. Aha, ja det er jo grunnen. Så nå kan vi gjøre noe morsomt. Nå kan vi sette opp den til å være linjeskift, for eksempel. For da blir det jo litt rart. Så da gjør vi sånn, tilbake til dit. Det er de to vi skulle skrive ut. Og så sier vi at SEP er lik linjeskift, for vi har lært at det der betyr linjeskift nå. Og hvis vi kjører koden da, så fikk vi et linjeskifte. Så sånn er faktisk denne print-funksjonen mye bedre enn print-uttrykket som er i Python 2. Så noen grunn til å bytte, for de som ikke har lagt seg overtale enda. Ok. Spørsmål?
Da skal jeg bare passe på at jeg ikke hopper over noe. Har dere sett den spøken her før, forresten? Skal vi kjøre den? Skal vi se. Kopiere koden. Skal vi ta med oss hele greia inn i Notepad. Og som sagt, dere har ikke lov til å gjøre det her. Dette gjør jeg bare for at det er forelesning, for at det går fortere. Dere må skrive alt. Så først så sier vi at tekststrengen X, den er formatert. En sånn, så her har de ikke brukt formatfunksjonen, her har de brukt den prosenttegnen, så den blir at det er 1-0 typer av personer. Og så har man to tekststrenger, en som heter binary, en som heter do not. Og så har du y. Those who know and those who don't know. Ok. Skal vi bare kjøre skriptet først? Det er morsomt, så får vi frem spøken, og så kan vi si det lille som er å lære av den der etterpå. Og jeg må hive på parenteser. Sånn. Greit. Og der var vi igjen. Supert. Ja, for nå er vi her, ja. Kjempebra. Python, test. Det er 10 typer personer. De som skjønner binary og de som ikke skjønner det. Så er det ingen som er ute og flirer enda. Ingen på bakerste rad som... Så i totalsystemet så er da 1-0. Det er 2, ikke sant? Så det står egentlig det er 2 typer personer. De som skjønner binært og de som ikke skjønner det. Det er en klassisk nerdvits. Men poenget vårt med den her er jo hvordan den er skrevet. Men dere må selvfølgelig da kjøpe dere en sånn t-skjorte etter hvert som dere blir mer og mer nerdete, men så trykk på. Det hører med. Hvis vi ser på den første linja, så ser vi som sagt at det er stringformatering skrevet på gamle måten, men som fungerer like bra i Python 3. Så vi ser at det er ikke noe spennende med den. Det er prosenttegnet der som betyr at den tieren blir dyttet inn. Men det... Jeg sa jo til at dere skulle bruke S. Jo, det er det sånn at du kan spesifisere hva du driver og dytter inn. Så S, det står for string. D, det står for decimal, altså et tall. Så det er bare det der. Det er ikke så viktig. Det hadde gått bra med en S også. Og så er det da bare, den neste linja er et eksempel på det samme, bare at der har du S. Og at hvis du skal ha flere, så bruker du parenteser rundt sånn som vi gjorde sist. Så det er ikke noe nytt i den her. Men det er nå i hvert fall en velkjent programmerer eller matematikerspøk. Ellers er det ikke noe kjempespennende her. Han har en sånn til her. R. Den kan av og til være nyttig. Den står for raw. Og da får du ut rett og slett det variabelen din er. Den blir ikke tolket som en tekststreng. Og noen ganger så er det forskjell på det. Ikke sånn kjempeofte, men det kan du bruke til det som vi heter debugging på engelsk, eller feilsøking. Så hvis du har lyst til å skrive ut en variabel og trenger å vite så mye som mulig om den, så kan du bruke R i stedet for. Da får du en rå representasjon. Ja. Nok om det. Der var den jeg tenkte jeg skulle vise dere. Linje 20 der er den som jeg synes er så rar på gamle måten. Ser dere det siste komma? Det siste komma gjør at det ikke blir et linjeskift der. Det er jo logisk. Men sånn fungerer det der, mens i den nye funksjonen så skrev vi altså end er lik ingenting. Så her kan dere jo leke med å finne ut av. Det er kanskje en ting som vi kan se på. Tekst er lik, ja det er et par andre ting forresten. Dette er en, det er ikke så nøye hva det er. Og så skriver vi ut print tekst gange 3. Hva får vi da? For noe rart. Nei, det som er fint da,
Og det her er en veldig lur ting. Det er bare å prøve, ikke sant? Nei, trenger jo ikke lure på det. Da trykker du enter, og så ser du hva som skjer. Oi, den kom faktisk 3 ganger. Og det der kan være hendig av og til. Så når du husker dere at vi kunne ikke legge sammen en tekststreng med tall, det gikk gærent. Men å gange en tekststreng med tall, det går helt fint, for det betyr bare at da skal vi skrive ut denne tekststrengen 3 ganger. Eller det betyr at vi skal ta tekststrengen og ha den 3 ganger. Det virker også uten at du har print. Hvis vi sier tekst 3 er lik tekst gange 3. Og så sier vi print tekst 3, så skjønner jo dere hva dere får. Da får dere det samme. Så bare vær obs på den her. Plussing av tall og tekst går ikke med noe gange med. Da får du faktisk den samme teksten 3 ganger. Og den eneste gangen det her går gærent, det er når du faktisk tror at du skal gange. Skal vi ta et artig eksempel? Ok, artig var kanskje å overdrive, men hva får vi nå? 3 ganger 40. Ofte så tror du at du får 120. Eller så får du 40-40-40. Så bare vær obs på den her. Det er faktisk viktig detalj at driver du og gjør regning, så må du passe på at de tingene du regner med faktisk er tall. For den gangingen der gikk skikkelig dårlig. Og hvis du ikke skriver det ut da, så tror du at koden din har regnet riktig, og du tar med deg, tror at det står 120 videre, og så, oi, ja, 404.000 er langt unna 120. Så, ja. Så derfor er det mange av oss som liker å bruke print statements rundt omkring i koden vår, når vi skriver sånn i begynnelsen, for å se at ting er i orden. Det finnes noe som heter debuggere, og der sier læreboka at det skal vi ikke bruke, og der er jeg enig med han. Å bruke en debugger er for avansert, men å ta de her print-statementene for å se hva som foregår, kjempenyttig. Det gjør jeg ofte, ja. Jeg skjønner veldig mye mer enn dere, men så kommer det til et punkt hvor jeg lurer på hva er det egentlig som har skjedd her. Og da kan jeg print og se i hvert fall at svaret mitt er omtrent det jeg forventet. Det er egentlig et par ting til å si om tekststrenger. Da hopper vi over den der, for da har vi tatt ganginga også. Ikke sant? Vi har fått med oss den. Vi ser om den kommer her. Vi har snakket masse om formatering, så det er eksempelet jeg kan hoppe over. Men det vi ikke har snakket så mye om, det er gåseøyne versus fnutter, eller single quotes versus quotes, eller hva noe dere velger å kalle det her. Print. Hello. Ja. Og hvis vi tar hermetegn, eller gåseøyne, eller hva noe dere velger, kjempebra. Begge deler fungerer. Ingen forskjell i Python på det der. Hvis vi hiver på et linjeskift, vi kan godt ta et linjeskift der. Ser at du fikk en blank linje. Ok. Så gjør vi det samme med hermetegn. Ok. Her er det en del språk som er forskjellig. At bruker du single quotes, så oppfører det seg på en måte. Bruker du vanlige quotes, så gjør det ikke det. Python er snill med oss, oppfører seg helt likt. Det har ingenting å si hva dere bruker, men de må matche. Det betyr at hvis du skal skrive Hanses bil, hvis du skulle ha lyst til å skrive det. Det gjør ikke det på norsk sånn som det er altså ofte, men så går ikke det der så bra, for de matcher ikke. Det er plutselig blitt 3 av det, ikke sant? Og da får du beskjed. Det er bare tull. Det er 2 måter, ok, 2. Det er 3 måter å løse det her på. Det ene er når du vet at du har en sånn single quote inni tekstrengen din, så bruker du doble utenfor. Problem solved. Og hvis det er motsatt, hvis du har en dobbelt en inni, så bruker du enkle utenfor. Så hvis du sa, han sa, hallo, så går det der dårlig. Nå tar jeg det med til seg, altså. Men hvis vi da bytter ut med enkle foran og bak, så kan det gå sånn. Så sånn kan du holde på hvis du vil. Men da er det bedre at vi bruker escape, som vi regner med at læreboka kommer til hvert øyeblikk om.
Skal vi se om jeg kan gjøre sånn. Kan jeg det? Ja. Ja, det er sant. Ja. Skal vi se. Print. Den der gikk ikke så bra. Da kan vi escape den med å si en backslash foran. Og det er en escape. Det er den backslashen, altså skråstreks feil vei da. Den er rett og slett starten på vanligvis et escape-uttrykk. Det betyr at det endrer meningen på det som kommer bak. Så nå tar det bort meningen til den der. Den betyr bare det tegnet den er, og da går det der helt fint. Jo! Og så tror jeg faktisk det går an å skrive tre av de også. Skal vi prøve det? Bytte ut den ene med 1, 2, 3. Nei, det gikk ikke. Ikke der heller. Skal vi se, sånn. Nei. Det er greit. Kan ikke få til alt. Men det er i hvert fall to måter å gjøre det på. Ved å bytte om, eller ved å escape det. Så når vi først har kommet til escape-greier, så håper jeg læreboka har kommet litt om. Ja, for det der hopper jeg over. Vi har holdt på med formatering så mye nå, at det der er ikke noe nytt. Det eneste som er spesielt med det eksempelet her, er at i stedet for å ha tekststrengen foran, så har han laget en variabel som heter formatter. Men det der tar dere å gjøre hjemme, og passe på at dere skjønner det. Det er jo hele poenget. Ja. Det er fortsatt ikke escape sequence, men her var det en ting nyttig som kalles here document. Og det har de alle i programmeringsspråk. Den biten her nede. Hvor du skriver print en gang, og så skriver du mange linjer med tekst. Du kan skrive tusenvis hvis du vil. Bare at de starter med tre sitatene og slutter med tre. Så i stedet for å skrive, jeg kan jo kopiere den biten der. Ja. Skal vi gå tilbake hit. Og vi vet at siden vi er på vår nye print, så har vi parenteser. En gang print, fire linjer ut. Det er jo hendig. Vi må bare sjekke at det virker da. Ja. Det kalles et here-dokument, som betyr rett og slett at jeg har et dokument her. Jeg har faktisk skrevet et dokument i koden min her. Og det, som sagt, alle programmeringsspråk har det. Og det er kjempehendig. Hvis ikke, så måtte du altså holde på sånn som det her da. Print, og så må du huske på å sette på gåsøynene og sånn, og så videre, og så videre. Dere skjønner poenget. Det gjør dere. Så i stedet for alt det der, så har vi altså den konstruksjonen der. Og det er faktisk nyttig. Det er kjempepraktisk innimellom. Det er så nyttig at det faktisk er med i en kjempeenkel lærebok. Det sier jo sitt. Så er dere vant til når dere har sett det. Og den skal vi hoppe over, og nå håper vi at vi kommer til den backslashen. Så linjeskift har dere sett, ikke sant? Backslash, N. Line feed. Så, la oss leke oss litt. Sånn. Da fikk vi en blank linje foran og bak. Det er helt supert. Hvilke er det vi bruker da? Jo, linjeskift bruker vi. Av og til så vil vi ha tabulator. Ikke sant? Vi vil ha ting til å ha litt sånn innrykk og sånt på ting og tang. Skal vi... Vi kan beholde den enden da, men T for tabulator. Oi, det er ikke hei inn. 8 tegn. Tjoho! Fint. Men forresten, den går ikke inn 8 tegn. Den går inn så mye som tab er definert på i din maskin. Ikke sant? Så det PowerShell velger å vise tab som 8. I ditt skriveprogram så kan du bestemme at tab skal være 4, for eksempel. Men poenget er bare at i teksten der nå, foran her, så er det satt inn en tabulator. Det er ikke satt inn 8 blanke mellomrom. Det er satt inn en tabulator der. Er det noen flere vi trenger? Nei, egentlig ikke. Det er linjeskift og tabulator vi bruker. Og så som vanlig til å escape
knutene, sånn at det der går bra. Og det bruker vi hele tiden. Vi kan til og med escape en backslash. Hvis vi faktisk trenger en backslash, så kan vi gjøre det. Så kan vi dytte den inn der, ta litt mellomrom da. Så har du to sånne etter hverandre, så får du en. Og det der kan være faktisk veldig forvirrende, for hvis du skal skrive ut en systemsti på Windows, hvor du har masse sånne slash-porter, så blir det veldig mange sånne. Så hvis du har fire av dem da, ja, da får du selvfølgelig bare to. De går i par. To og to forsvinner. Så kan vi holde på sånn. Ikke så veldig nyttig, men det er bare sånn det fungerer. De går i par. Backslash, og det er den escaper. Om det nå er en annen. Så egentlig så kan du lese det der som to adskilte. Men når de står to helt sammen, så blir det sånn. Ja, andre ting har du. Jo, du kan få. Det må vi prøve, se om maskinen. Nei, det går ikke nå, for det mangler høyttaler koblet til her. Men du har mulighet til å lage lyd, for eksempel. Det kommer vel en liste her nede, gjør det ikke det? Så her har du ASCII Bell. En A for en alarm, hvis du trenger at koden din skal. Og da spørs det hva datamaskinen din mener at det er en alarm. På de fleste maskiner, i hvert fall på Linux, så kommer det et stygt, kjedelig pip. Pip! Hva som er på deres Windows-maskiner, det aner jeg ikke. Det må dere prøve da. Finn ut. Slash A, backslash A. Der har vi tabben. Linjeskift. Ja, formfeed og sånne ting, det bruker vi ikke så mye. Nei. De her nede med Unicode, de trenger dere ikke kunne, for det er i hvert fall ikke hvis dere bruker Python 3, for da kan dere skrive rett inn. Mens for eksempel hvis dere har lyst til å bruke kinesisk, så kan dere skrive det rett inn. Litt annerledes i Python 2. Men det tar vi ikke i dag. Det hopper vi elegant over. Ja. Nei, det får holde. Ja, vi tar med det også. Asking questions. Rett og slett, hvordan få input fra brukeren? Sånn at vi kan skrive skriptet vårt og hardkode ting og tang. Men hvis du har lyst til å ha den klassiske hallo Hans til han Hans, og hallo Per til Per, så er det litt vanskelig å skrive det inn i koden, for hvordan skal koden vite hvem som kjører? Så da må du spørre koden, spørre den som bruker, hva heter du? Og da har vi noe som heter en funksjon, som heter input. Så ser dere i læreboka at der står det raw input. Så dette er kjempeviktig. Dere som bruker Python 2, dere bruker raw input. Resten av oss, vi bruker input. Skal vi prøve? Om vi klarer å lage et, skal vi se, først skal vi gå ut herfra. Sånn, og så skal vi skrive litt kode. Skal vi lage først en greeting. Så det er meldingen hvis vi skal skrive. Hallo! Og nå skriver vi det på gamle måten. For å holde oss i læreboka. Så der hvor det står prosenttegn S, der skal et navn komme inn. Så foreløpig så kan vi jo hardkode det. Greeting. Og siden det er jeg som gjør det her, så hallo Hans vil jeg at koden min skal si. Nei. Ja, det der er en klassiker. Så du hva som sto? Det sto name error. Name Hans is not defined. Det betyr rett og slett at du har brukt en tekststreng som om det var en variabel. Så det finnes ingen variabel som heter Hans. Ikke sant? Jeg har ikke definert det. Så jeg mente selvfølgelig å ha det sånn som det der. Hallo Hans. Så den der name error, det er hver gang dere har glemt å ha på fnutter rundt noe som skulle vært en tekststreng. Men nå må vi jo endre det her litt. For nå skal vi faktisk si name. Og det er lik Hans.
Og så bruker vi name her nede. Og nå er det en variabel, så da blir det sånn. Så går vi tilbake. Okay, men jeg sier jo fortsatt bare hallo Hans. Hva med Per da, stakkars, som kommer og kjører det her? Jo, han må vi nå spørre hva heter. Så da tar vi bort... Ja, da kan vi ta et eksempel på kommentere. Da kommenterer jeg ut den linjen der, for den... Ja, jeg kan ta vare på den sånn at jeg har den til senere, men den blir ikke brukt. Det kan vi jo teste. Hvis vi prøver å kjøre koden nå, hva skjer da? Ja, hva skjer da når jeg har gjort det der forresten? Går det bra? Ja, vi får en feil, det var en som ristet på, han klarte ikke å prate, men han var helt tydelig på hva han mente. Da får vi selvfølgelig en feilmelding, ikke sant? For at name er ikke definert. Jeg hadde jo kommentert ut den linjen, så name var ikke definert. Så for å gjøre det her enkelt, så kan vi gjøre sånn. Hva heter du? Og da skjønner jo ikke den personen at han hvert øyeblikk skal få en hilsen, så det blir veldig spennende. Input. Og input, den tar over, den gir deg et, den tar det du skriver på tastaturet og dytter det inn i en variabel. Så da må vi jo faktisk passe på at det blir dyttet inn i name. Ja, jeg tror det der holder, ja. Skal vi prøve sånn? Se hvordan det ble. Hva heter du? Det var jo Per som skulle kjøre det her nå. Per. Hallo, Per. Nå! Aha, han begynner å få et program som er ordentlig nyttig. Nei, det er det jo selvfølgelig ikke, men det begynner å komme såpass langt at det begynner å bli gøy. Jeg er jo såpass lett å underholde at dette var gøy. Det som var litt ekkelt, det var at han, Per, han, siden han skriver rett ut i løse lufta. Det var liksom ingen, det var bare blank linje. Du skjønner jo ikke at du skal begynne å skrive. Da har den her input, den kan definere promptet ditt. Altså den spørrelinja. Så for eksempel så kunne du ha skrevet et skriv her. Det pleier man vanligvis ikke å gjøre, men vi kan jo... Det hele ser ikke så bra ut. Men vi som er programmerere, vi er jo vant til... Etter hvert i alle fall, større enn tegn. Nå begynner det å bli sånn som vi liker, og så kan vi skrive Per igjen da. Hallo Per! De som er veldig kjappe nå da, de skjønner jo det at vi trenger jo egentlig ikke ha den første print-funksjonen der, for at vi kan dytte alt sammen inn i input. Vi kan til og med gjøre sånn som det her. Ja, det var egentlig ikke det jeg skulle, men vi kan gjøre sånn allikevel. Hva heter du? Vi tar et linjeskift der, og så bytter vi ut print med input. Husk på at name input, sånn. Hvis du har lyst da. Det er ikke sikkert at det der. Du kan til og med, ja, vi kan godt kjøre det der en gang. Da ble det akkurat det samme. Hvis du ikke trenger, du bare har lyst til å ha det sånn, så er markøren rett bak hva heter du. Kanskje det er den beste løsningen, jeg vet ikke. Dere bestemmer. Per. Hallo Per. Ok, men husk på det da, at hvis du er på Python 2, så må du aldri bruke input, for det er et digert sikkerhetshull. Så dere som er på Python 2, dere bruker rå input. Hvis vi prøver det på Python 3, så tror jeg vi får beskjed om at den ikke finnes. Ja, den finnes ikke, så det er veldig greit. Det var rett og slett en konstruksjonsfeil når de lagde Python 2, på måten hvordan input blir brukt. Så når det kom til den treen, så kunne de bare fjerne den rå input. Sånn. Ja, men nå begynner jeg å bli litt sånn, ja, gøy. Skal vi gjøre om den her til nyvarianten av sånn stringformatering også, bare for å ha trent litt? Repetisjon er alltid bra. Det var et retorisk spørsmål. Skal vi kalle den for greeting new? Ja, da vil jeg gjerne ha den underscore der, og da husker dere at vi brukte sånne. Du kan faktisk la være å putte inn numre. Husker du at du brukte 0 inni der? Hvis ikke du bryr deg om å bytte om rekkefølge og sånn, så kan du bare la være å putte inn 0. 0 eller sånn. Dere velger. Og når vi skal skrive print ut her nede, skal vi gjøre det på ny måten, så er det altså greeting new, punktum, format, og input er name, sånn, og der. De to er de samme, de to linjene, linje 6 og linje 7, nye og gamle måter å gjøre det på.
Kanskje for å gjøre det her enda litt lettere, det er jo sikkert noen som skal spole og kose seg med de opptakene på en lørdagskveld, så kan vi jo sette de litt tettere sammen, så ser man hva som hører sammen. Og så har vi den der, der. Ja. Og så tar vi bort kommentaren nå, så blir vi helt supert. Da har vi et perfekt program. Hva heter du? Per? Hallo Per, hallo Per. Ja, repetert litt og greier, det er ikke dårlig. Det vi ikke skal ta i dag, det er hvordan du tar input fra kommandolinja. Det tar vi neste gang. Men alternativet, vet du, når vi kjører det her skriptet vårt, så er det at vi kunne ha skrevet Per bak der. At det var et argument til skriptet. I stedet for å spørre interaktivt, sånn som måtte skrive på tastaturet mens programmet kjørte, så ga vi det som input når du startet programmet. Dere får den samme informasjonen, navnet hans, som er Per, men du får den fordelen at du er ikke avhengig av at personen sitter klar til å taste. Det er ikke lenger interaktivt. Du starter det, og så er det ferdig. Så hvis du skal si masse meldinger til Per, så gjør du det. Så det skal vi ta neste gang. Det utsetter vi til onsdag. Dere hadde kanskje rukket i dag, men vi gjør ikke det. Dere må selvfølgelig leke dere med det her, og da svare sannheten på alle spørsmålene. Ja, og nå tror jeg det her har vi allerede sagt. Det er helt fantastisk. Men husk da, raw input for dere som er på Python 2. Vær så snill. Så ikke så lager dere kode som blir hacka i hjel. Og her skal jeg stoppe. Det er ganske bra, litt før tida. Men vi har gjort masse, og vi kommer til å heller gjøre det sånn som det her, og så tar jeg meg heller tiden til å repetere litt sånn etter hvert. Som sagt, ingen overlegg for denne uka her, men nå har vi altså kommet til øving 13, eller vi har gjort ferdig 12, så det betyr at dere har litt skriving å gjøre og leke dere litt med frem til onsdag. Og så husker dere at det er lab i morgen, med hjelpelærer Lars, som gjerne hjelper dere. Og han har lovt at han har kommet enda lengre enn det her. Så dere kan spørre han om, dere kan ta en test, prøve han på noen ned på 20, se om han har kommet så langt. Neida, men stikk innom labben, det er fint å sitte sammen med andre folk, og det er fint å få hjelp når du ikke skjønner hvorfor ting ikke går sånn som du vil. Takk for i dag.